Da starter vi. Vi slutta forrige gang ved å se på uniforme sannsynlighetsmodeller. Og vi på side 55, tror jeg det. 55 i kompendiet, uniforme sannsynlighetsmodeller. Noen som husker hva en uniform sannsynlighetsmodell var? Hva sannsynligheten for de forskjellige utfallene i et uniformt sannsynlighetsrom? De like stor. Kan du gi et eksempel på det? Krone og mynt, ja. Det stemmer. Og i den sammenheng så introduserte vi så vidt forrige gang noe som heter urnemodellen. Det skal jeg si et par punkter om nå som ikke står i kompendiet. Så det kan vi skrive rett inn. Men vi skal komme mye mer tilbake til det i kapittel 3. Som dreier seg om kombinatorikk. Så hvis vi går på side 56, og det siste eksempelet vi så på i går, var eksempel 4 om kreditverdighet. Og på den siden så tror jeg at vi har litt plass øverst her. Jeg skal bare skrive et par kommentarer. Så øverst på side 56, helt øverst på side 56, der er det litt plass, så skriv der følgende. Og det her tror jeg ikke står i kompendiet. Skal vi se, kommentar. Eller jeg skal skrive urnemodellen skal jeg skrive. Urnemodellen. Og vi på side 56. Skriv øverst der på side 56, så skal jeg ha et par kommentarer. Når vi i den situasjonen at vi har uniformt utfallsrom, uniformt utfallsrom, og to, at de er uavhengige, og det her er altså urnemodellen, og la oss prøve å tegne oss bare en veldig sånn enkel urne da, som ser sånn ut, med mange kuler nedi, sånn som det er når du trekker i sportsarrangement, så bruker det ofte å være sånn. Og vi tar ikke stilling til med og uten tilbakelegging og sånn, det skal vi komme tilbake til i kapittel 3. Og nå skal vi bare se på urnemodellen, og så antar vi uavhengige utfall. Og vi har heller ikke definert uavhengighet enda, men vi har en viss intuisjon hva det betyr. Så det er godt nok inntil videre, og så skal vi presis definere uavhengighet litt senere. Når disse to betingelsene er oppfylt, 1 og 2, da kan vi bruke urnemodellen. Urnemodellen, det vil si at det er en tellesituasjon. Vi kan gjøre sånn, tellesituasjon. Og når vi har en tellesituasjon, så betyr det at vi rett og slett bare kan telle for å finne sannsynligheten. Og den telleformelen vi skal bruke da for en tenkt begivenhet A, er da gitt ved formelen P av A er lik antall gunstige utfall delt på antall mulige totalt. Jeg har ikke gitt den formelen der et spesifikt navn, og det står ikke i læreboka heller. Men for vår egen del så kan vi prøve å komme på et navn som vi kan huske på, da, bare som en huskeregel. Det er ikke noe offisielt navn, men bare som en huskeregel. Så hvis vi kaller den der telleformelen, eller noe sånt, så vet vi hva det dreier seg om. Eller urneformelen om du vil, men la oss si telleformel. Telleformel. Og det er bare et navn vi kommer på her og nå for at vi skal huske det. Slik at vi vet hva vi mener med det når vi i veldig stor grad kommer tilbake til det der i kapittel 3.
Og hvis vi nå ser på det, bare rekapitulere, det siste eksempelet som vi avslutta dobbelttimen med I går, så var det et økonomisk eksempel, der vi hadde en... Ja, det stod ikke noe om det var en bank, men at vi hadde 1000 kunder, hvorav 862 kreditverdige, og de resterende ikke kreditverdige. Og hvis vi skal velge tilfeldige kunder fra den kundemassen, som sagt, nesten som en urne, altså. At hver kule nede I urna representerer en kunde, og det helt tilfeldige valg. Og da kan vi spørre spørsmålet, når vi velger tilfeldig kule, hva sannsynligheten for at den kula eller den kunden da, kredittverdig? Fordi at det I dette tilfellet et uniformt utfallsrom, altså det en tusendel for å trekke en gitt kunde, og det gjelder for alle kundene, og at det uavhengighet, at det ikke noen kobling mellom kulene, da betingelsene oppfylt, ok, da gjelder urnemodellen, og da har vi en vanlig tellesituasjon, og formelen vi bruker da, for å finne en begivenhet, og I dette tilfellet så begivenheten kreditverdighet, da gitt ved denne formelen. Antall gunstige, utfall I utfallsrommet, delt på totalt antall mulige utfall. Så hvis vi skriver som en liten parentes da, 862 delt på 1000, som lik 0,80. 6, 2. Det spørsmål til det eksempel 4, kreditverdighet og økonomi? Hvis det ikke det, så går vi videre til mengdelære. Og da vi på side... det 57 I kompendiet. Og det her blir et ganske artig kapittel, Suri, for nå skal vi bruke maskineriet og definisjonene som vi har lært for å komme frem til viktige læresetninger som litt mer djup og som mer enn bare en definisjon. Men I den sammenheng, før vi kommer så langt, så la oss se litt på de mest elementære begrepene innen mengdelære. Og jeg litt usikker, hvor mange av dere har hørt om eller har hatt mengdelære og hørt om Venn-diagram fra videregående eller andre plasser? Høgt opp. Ja, det ikke så veldig mange. Så da tar vi det skikkelig skal ta seg. Et Venn-diagram, det illustrasjoner som brukes I mengdelære. Og som de bruker for å visualisere matematiske forbindelser mellom ulike grupper av mengder, eller ulike hendelser ofte, da, eller ulike begivenheter som vi skal se på. Og derfor starter vi med å definere, eller se på de aller mest kjente Venn-diagrammer, 2-5, mengdelære, side 57. Store omega, det hele utfallsrommet, og det illustrerer vi ved en stor firkant, sånn som dette. Det altså hele utfallsrommet som representert ved en firkant. En begivenhet A, som en delmengde av det store utfallsrommet, det bruker vi ofte å visualisere med en oval sirkel. Og det her Venn-diagram ofte bare prinsippskisser, slik at Venn-diagram bruker ikke nødvendigvis å være I skala. Det som viktig å se på litt senere, det om begivenheter overlapper eller ikke overlapper og sånne ting. Men som regel så ikke Venn-diagram I riktig skala. Så det bare enkle prinsippskisser for at vi skal visualisere og forstå hva det dreier seg om.
A med en strek over. Det kalles A not, eller ikke A. Og når vi har en hendelse A på den måten her, og A not, det selvfølgelig alt utenfor. Bare en liten kommentar, så vi kan faktisk skrive på den her figuren her nå. Er dere enige i følgende, eller hva er følgende? A pluss A not. Ja, bra. Så vi er litt forut for vår tid nå, men det kan vi gjerne skrive på som en kommentar på den figuren 2-4 der. Hvis dere vil. Det tror ikke står akkurat der, det tror jeg kommer litt senere. Men A pluss A not er selvfølgelig hele omega. Så går vi på neste side, side 58. Og der, derimot, har vi en overlapp mellom to begivenheter A og B. Og sånne overlapper er veldig viktige. Og det der symbolet der, når vi ser på figur 2.5, så ser vi at ja, vi skal oppsummere det ganske snart, at det der symbolet her nå er det samme som og. Slik at A og B, det er altså det området på figuren der både Arne og Bjørnar er representert, altså overlappsområdet. Så faktisk det der er en visualisering av det som mener med og i mengdelære. Nedenfor i figur 2.6 så er det en visualisering av eller. Dette er eller. Altså A eller B. Det kan være bare A, eller bare B, eller A og B. Så hele det området der er faktisk eller. Så den andre tegnet er nesten som en U. Det er på godt norsk eller. Og hvis vi skal skrive litt kommentarer på det her, så ser vi, hvis vi ser på de to øverste figurene der, så ser vi det at og det tilsvarer overlapp mellom mengder, tilsvarer overlapp, og så skriver vi ikke mellom mengder da, det er underforstått her. Det tilsvarer overlapp mellom mengder, og eller en sum av mengder. Dette er faktisk et viktig begrep som vi kommer til å regne så mye på at dere får det inn i blodet. Den siste figuren som jeg vil vise dere, det er denne her, som er altså to mengder A og B som ikke overlapper. Når to mengder ikke overlapper, så er de disjunkte. Det betyr at A og B inntreffer aldri samtidig. Og det tror jeg vi skal spandere på oss og skrive eksplisitt, for det skal vi bruke så ofte. Og disjunkthet er noe annet enn uavhengighet, og det skal vi komme tilbake til senere. Så jeg vil nesten spandere på meg å skrive en egen definisjon på det her. Det står ikke i boka annet enn en figur, så vi kan skrive det her eksplisitt, disjunkt. Så hvis dere har plass da, og det tror jeg dere har, så kan vi skrive det for eksempel nederst her eller noe sånt. På side 58. Definisjon.
To mengder A og B disjunkte dersom de ikke overlapper. To mengder. Mengder Arne og Bjørnar disjunkte dersom de ikke overlapper. Det ganske bra å ha sånne Venn-diagram. Fordi at mange av dere har kanskje også veldig god visuell hukommelse. Og da Venn-diagram til veldig stor hjelp. Så la oss se på noen eksempel på det her. Som et terningkast for å illustrere poenget. Eksempel 1, side 59. La oss kaste en terning en gang, og la oss se på begivenheten. A. Resultatet gir 1, 3 eller 4 øyne i terningen. 1, 3 eller 4. Bjørnar, det begivenheten at 3, 4 eller 5. Klaus, det samme som 1, 2, 3, 4, men ikke 5. 1, 2, 3, 4 og 6. Det begivenheten. Og de har vi visualisert på den måten her. Da har vi tegnet en firkant. Den firkanten hele utfallsrommet. Hele utfallsrommet består totalt sett av 6 element. Det 6 mulige utfall i utfallsrommet. Og her har jeg satt en ring rundt for å visualisere mine 3 begivenheter ABC. Og da kan vi prøve å se på overlapp. Skal vi se. Hvis vi ser på en overlapp, og så tar vi 2 sum etterpå, og til slutt not betegnet for å illustrere det. Så ser vi først på overlapp. Da ser vi for eksempel på A og B. Og da kan vi se da, hva som A og B. Da ser vi at det 3 og 4. Er dere enige? Som med i begge. 3 og 4. Og så kan vi ta for eksempel Bjørnar og Klaus. Bjørnar og Klaus, hva som der felles? Faktisk 3 og 4 det. Så vi ser at og assosiert ved overlapp. Så hvis vi skriver sånn, og på tegnet der, og tegnet der, så ser vi at dette et og-tegn. Ok, romertall 2. Sum. Skal vi ta A eller B? A eller B? Skal vi se da. Da har vi i hvert fall 1. 2 er ikke der, men 3 har vi. 4 har vi begge plasser, men det ikke nødvendig at det begge. Men 5 har vi på bare ene, så det må også være med. Det riktig? 1, 3, 4, 5. Det noe jeg mangler.
La oss ta Bjørnar eller Klaus. Kanskje en har vi på C. To da. Ja, det har vi også på C. Tre har vi også på C. Fire har vi også på C. Fem. Ja, der var det Bjørnar som redda oss. Seks har vi på C. Har dere en kommentar på B eller C? Hva B eller C? Bra. Det omega, det helt riktig. Og det her jo ikke et annet enn hele utfallsrommet. Og hele utfallsrommet omega. Siste. La oss se på ikke. La oss se på, og jeg har lyst til å se på i hvert fall enda, C not. Hva C not? Ja. Det det eneste som mangler her. Og så kan vi også prøve på A-not, som kanskje litt vanskeligere. A-not, hva det? 2, 5, 6. 2, 5, 6. Det stemmer. Og nå vi faktisk i stand til, når vi går på side 61 og begynne å presentere veldig viktige læresetninger som vi skal bruke mye de kommende ukene og kanskje også de kommende månedene. Og dette her altså læresetninger, eller teorem som det heter på engelsk. Og det ting som må bevises, strengt tatt, og som en del djupere ofte da, enn bare enkle definisjoner. Og vi starter med addisjonssetninga. Noen som har hørt om den før? Opp med hånden. 1, 2, nei, det ikke så mange. 3, 4. Noen har gjort det, men vi starter fra bunnen av, så vi sikre på at vi får med oss alt. Side 61 og kapittel 2.6. 2.6. Regning med sannsynligheter. Og vi starter med 2.6.1. Addisjonssetninga. Og vi starter med å presentere den, og vi skal noen av setningene. Addisjonssetning, og nå vi på side 61. Noen av setningene skal, måten vi skal tilnærme oss, bevise, faktisk å på en måte rettferdiggjøre det, eller sannsynliggjøre det, utifra et eksempel, og deretter generalisere. Eller, som også veldig effektivt, og også pedagogisk teori, å bruke Venn-diagram. Og det ikke så langt ifra sannheten å si da at om vi bruker et veldig godt Venn-diagram, så kan vi bruke Stirre-metoden på å rettferdiggjøre i hvert fall, om ikke bevise, så rettferdiggjøre en læresetning. Så la oss starte med addisjonssetninga. Dersom A og B disjunkte, dersom begivenhetene Arne og Bjørnar disjunkte,
Det vil si, og så kan vi si hva det betyr matematisk da. Det vil si at A og B lik en Ø, det betyr den tomme mengde. Kan gjerne skrive en pil på den der hvis dere vil. Tomme mengde, at den Ø-en der betyr den tomme mengde. Tomme mengde. Da gjelder at eller sannsynligheten A eller B lik summen av A pluss summen av B. Og med hjelp av det terningseksempelet på forrige side, så skjønner vi kanskje det, at siden de ikke overlapper, når A og B begivenhetene ikke overlapper, altså om disjunkte, så kan vi bare summe dem. La oss gå tilbake på det eksempelet, og se om A og B på det terningseksempelet vårt var disjunkte eller ikke. Og da spør jeg, er A og B disjunkte, eller er de ikke disjunkte? De er ikke disjunkte. Og hvorfor er de ikke det? Riktig, for det 3 og 4 er både her og der, så da overlapper de. Er det noen av disse tre begivenhetene, A, B og C, som er disjunkte? Nei. Alle sammen har et overlapp, så da kan vi ikke bruke den spesielle addisjonssetningen. Så det kan vi ikke bruke her. Så du ser, legg merke til en ting, hvordan læresetningen er bygd opp. De er bygd opp sånn at det har en forutsetning. Som regel så har det ikke alltid. Det er noen læresetninger som gjelder helt generelt det. Men som regel så har det en forutsetning. Forutsetningen i dette tilfellet er disjunkthet. Hvis og bare hvis begivenheten er disjunkt, altså ikke overlappet, da og bare da gjelder at eller sannsynligheten er summen av sannsynligheten. Skriver her, eller skriver her. Så la oss skrive det her på en halvmatematisk form, slik at det kan være lett å huske. For den skal vi se. Halvmatematisk form. Som sier at P av L-er liker det samme som sum av individuelle sannsynligheter. Så det betyr, skal vi regne ut en eller sannsynlighet, og vi i tillegg vet at de aktuelle begivenhetene har ingen overlapp, det eneste vi trenger å gjøre da, er bare å summere de individuelle sannsynlighetene. Så dette her er den halvmatematiske formuleringen av den presise addisjonssetningen, og dette kalles den spesielle addisjonssetningen, fordi at det er et spesialtilfelle av addisjonssetninger, altså at den har en mer generell versjon og en generell storebror, skal jeg si. Den skal vi lære om senere, som heter den generelle addisjonssetningen.
La oss ta et eksempel. Ta et eksempel på side 62. Kan vi slå opp der. Side 62. Og det et eksempel da på at vi har antatt at vi bruker notasjon M for mann. Skal vi se her. Anta at vi bruker notasjon M for mann, K for kvinne og G for gravid. M er lik mann. K kvinne. G er lik gravid. Og her ser dere notasjonen, at det veldig viktig å bruke gode notasjoner, slik at vi skjønner hva vi regner på i det virkelige livet. Og det en trening jeg håper dere fikk litt i matte, og vi skal bruke det nå i statistikk og utvikle det enda mer. Og så antar vi at vi får oppgitt at vi har, la oss si, en befolkning da, som er jevnt fordelt, altså halvparten menn og halvparten kvinner. Og så får vi også oppgitt at sannsynligheten for at en dame gravid er 0,03. Og da skal vi finne hva er P av mann eller gravid. Nå kan vi lage et Venn-diagram som illustrerer dette her. Og selv om et Venn-diagram ikke nødvendigvis er nødt til å være i skala, altså være i målestokk, så kan det være like så greit å bare dele det totale utfallsrommet i to. Akkurat på midten, siden det tilfeldigvis her da er 50-50. Så dette her er på en måte, dette her er faktisk på en måte begivenheter da. Så du ser at det en begivenhet, det kan være alt mulig rart. Det behøver ikke være terningkast, det kan være mennesker, det kan være nesten hva som helst, skal jeg si, til å si, avhengig av hva vi bestemmer oss for å definere, avhengig av hva vi ser på. Og det er jo bare damer som kan være gravid, så de er selvfølgelig nødt å være her. Så da er gravid G en hendelse i denne halvdelen av utfallsrommet. Og det vi også skjønner, siden en mann ikke kan være gravid, altså mann og gravid, er lik den tomme mengde, og det her er altså og. Det betyr at M og G er disjunkte. Og når de er disjunkte, da gjelder den spesielle adsetning. Siden det er disjunkt, så gjelder den spesielle, og vi er på jakt etter eller-sannsynligheten. Og addisjonssetningen, den gir oss nettopp det, eller-sannsynligheten. Og da er det bare å summere de individuelle sannsynlighetene. Mann eller gravid er altså P av mann pluss P av gravid, og det er lik 0,5 pluss 0,03 er lik 0,053. To strek bak og to strek foran. Ja. Her var det null for mye, ja. Bra. Sånn, flott. Takk skal dere ha.
Synes dere det virker greit? Det vi nå fant, det et godt spørsmål. Det vi nå fant, det hvis vi, når vi har en befolkning, der befolkningen 50-50 fordelt, og så trekker vi en tilfeldig person blant den befolkningen. Og da spør vi spørsmålet, hva sannsynligheten for at den personen vi trekker, enten mann eller gravid? Sannsynligheten, og det nesten som et sånn urne sånn telleforsøk. Så sannsynligheten for at vi trekker en person fra befolkningen som mann eller gravid, den sannsynligheten 53%. Veldig godt spørsmål. Hun spør om vi kan legge på flere sannsynligheter. Det betyr at om vi har for eksempel A eller B eller C eller David. Ja, det må være disjunkt, så det veldig bra kommentar både derifra og derifra. Dersom Arne, Bjørnar, Klaus, David og Edvard, alle er disjunkt, så vil eller sannsynligheten mellom Arne, Bjørnar, Klaus og Edvard, David, og det summen av sannsynlighetene. Og det ser vi her. Så hvis vi skriver opp det, veldig bra kommentar, la oss bare skrive opp det. Skal vi se om vi finner plass til det her et sted. La oss skrive det helt nederst på side 61, helt i bunnen på side 61, der tror jeg det plass. Kommentar, generalisering. Veldig bra kommentar. Kommentar. Generalisering. Der står som sagt ikke eksplisitt i kompendiet, så la oss skrive ned på nederst på side 61. Nå skriver jeg bare en veldig sånn kort versjon, så ikke formulerer hele setningen en gang til. Og det blir litt mer komplisert da, så det blir litt teknisk. Men jeg vil skrive det sånn at hvis vi har A, la oss kalle, i stedet for å kalle det A, B og C, da, la oss kalle det A1, A2, A3. Hvis AI og AJ er lik den tomme mengde for alle I og J, og det her bare betyr at alle sammen, altså ingen overlapper, at ingen har noe med hverandre å gjøre. Og det er det tekniske her. Det betyr faktisk bare dette her. Skal vi faktisk visualisere det. La oss si at dette her er hele omega. Og så har vi her, og her, og her, og her, og her. Og så har vi A1, A2, A3, A4 og A5. Ingen av disse overlapper. Og siden ingen overlapper, så den tomme mengden mellom 3 og 5, 0. Eller tomme mengde. 2 og 4, en ø, tomme mengde. 1 og 2, ø, tomme mengde. Det der er formulert matematisk på den måten, nemlig at en tomme mengde, uansett hvilke kombinasjoner av I og J vi har. Og da gjelder at P av A1 eller A2 eller prikk, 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 prikk er lik P av A1 pluss P av A2 pluss P av A3 prikk, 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 prikk. Det ble litt teknisk dette der, men det bare betyr ja, hvis vi har flere enn to, så gjelder det. Vi skal holde oss til to og kanskje tre, for skjønner vi tegningen på to, og skjønner vi tegningen på tre, så skjønner vi resten også. Eneste forskjellen er at det blir så mange begivenheter, så blir det litt mer grisete regning og lett å gjøre feil.
det viktigste at vi forstår prinsippet, og da kommer vi i det kurset her til i all hovedsak holde oss til to, kanskje tre. Spørsmål til den generelle, nei, spørsmål til den spesielle addisjonssetningen. Da kan vi spørre spørsmålet. Hva skjer i det tilfellet når begivenheten A og B, la oss bare holde oss til to stykker, for at skjønner vi det, så skjønner vi som sagt tegninger, og det er det viktigste. Dette blir bare sånn teknisk og mye notasjon som vi ikke er så veldig kjent med å lage for mye nummer ut av. Men la oss si at Arne og Bjørnar ikke er disjunkte. Hva da? Da har vi også en generell utgave av addisjonssetninger, og den generelle versjonen av addisjonssetninger skal vi se på i neste time.